Vi inne fra DNBs stand og DNB TV på ONS, og jeg så heldig å ha med meg en ordfører. Hvor kjede? Nå har jeg jo gått med kjede stort sett I, siden I går morges, og akkurat nå så kjede og hviler seg litt før kveldens arrangement. Det høres veldig fornuftig ut. Kristine Sagen Helgø, veldig hyggelig å ha deg med oss her. I din nyttårstale ved starten av året så sa du at nå det ikke lenger jeg, nå det vi. Og du snakket om noen av de utfordringene som det I Stavanger, og at du håpet at når man kommer mot slutten av året, så det flere som har klart å komme seg gjennom omstillingen og funnet seg en ny jobb. Hva state of the union? Det åpenbart at det veldig mange I den regionen som I en krevende situasjon I forhold til at de har mistet jobben, eller at de redde for å miste jobben, fortsatt. Samtidig så ser vi jo tall fra NAV, at situasjonen nå I ferd med å flate ut. Permitteringsvarslene som NAV får hver måned, de færre nå enn de har vært de siste seks månedene. Og det jo klart, det positive tall. Så jeg forsiktig optimist. Jeg tror 2016 kommer til å bli ganske tøff fortsatt. Og så tror jeg vi kommer til å ha det ganske tøft I begynnelsen av 2017 også. Men jeg hører nå, når jeg går rundt på standerne og møter selskapene, at det en større grad av optimisme enn det det har vært de siste månedene, og det jo bra. Så tror jeg når jeg sier vi, at det å samarbeide, det å spille på lag, det å jobbe sammen gjennom en sånn omstillingsperiode, det tror jeg helt sånn avgjørende for å få det til. Her kan ingen sitte stille, her må alle bare brette opp armene og Stavang kommune og det offentlige med på det, og det har vi alltid vært en veldig næringsvennlig kommune. Hvem du har lyst til å utfordre litt ekstra på det, og liksom bli med på, skal vi si, gjenreisingen? Det som veldig viktig, det at kommunen for det første klarer å samarbeide godt med næringsforeningen, med næringen selv. Det jo næringslivet som skal skape nye arbeidsplasser og ny aktivitet. Så det veldig viktig at vi klarer å samarbeide med kunnskapsinstitusjonene, universitetet. Universitetet en av de aller viktigste institusjonene i vår region. Og at vi klarer å bruke de i et samarbeid nå. Så det jo selvfølgelig bra med regjering som samarbeider. Heia regjeringen, sier Høyre-ordføreren. Ja, altså, jeg opplever jo, nå har jeg jo hatt besøk av stort sett alle ministre da, det siste halvåret, inkludert statsministeren flere ganger. Det bra. Vi har også fått en pakke til kommunene som hardest rammet. Stavanger kommune, vi har fått 80 millioner til å bruke til å rehabilitere skole, barnehage, det få I gang til. Det får være nok reklame for regjeringen. Ja, men jeg tenker men, liksom alle må være med her og samarbeide. Men apropos samarbeid, for at tidligere her så hadde vi ordførerne I Stavanger, i Sandnes og Sola med oss. De jo ikke her nå, det jo kanskje symptomatisk. Der sa jo innbyggerne, det var liksom tommel ned, de vil ikke gå sammen med Stavanger. Hvordan føles det å stå igjen og fått nei fra to frierier? Altså, nå har jo Stavanger, vi har jo hatt mange frierier, for å si det sånn. Og jeg mener jo helt åpenbart at denne regionen hadde vært mye sterkere, hadde mye mer kraft til å møte fremtiden ved å bli en stor kommune på Nord-Jæren. At Stavanger, Sandnes, Sola, Randaberg hadde gått sammen, da mener jeg vi hadde kunnet møte fremtiden på en bedre måte. Nå må vi planlegge på en mye mer oppstykket måte. For eksempel Forus, som en av Norges aller viktigste næringsområder. Der det tre kommuner som eiere til et viktig næringsområde. Og vi må ha, altså nå har vi etablert et eget selskap for å lage en ny plan for Forus, for å kunne gjøre det helhetlig. Det klart, det tar mer tid, mye mer ressurser og mye mer byråkrati, etter min mening. Altså, tre ordførere, tre rådmenn, tre kommunestyrer som skal bli enige om ett område.
Det jo vakkert da, samtidig at befolkningen I noen kommuner så glad I ordførerne og rådmennene at de bare vil liksom, ha dem. Men det skal vi la ligge nå. Du, i Stavanger så det jo et hermetikkmuseum, ikke sant? Mm. For at det var stort med hermetikk, og så ble jo det utkonkurrert, og man i møte med liksom, kjøleskap og ny teknologi. Ja. Dere har allerede bygget et oljemuseum. Det et bilde på at nå det bye-bye til oljenæringen? Nu det jo veldig lenge siden vi bygde det oljemuseumet, okay, for å si det sånn, så det poenget får Men det veldig fint da. Det veldig fint, og det bygd før jeg kom inn I politikken, og det ganske lenge siden. Men det som jeg tror viktig å kommunisere, det at vi skal leve av olje og gass I denne regionen, I Norge, I mange år. Jeg har sagt 50 år til. FRP-politikerne, de høyna det til 100. Det ikke meg imot. Men vi skal leve av noe I tillegg til olje og gass og energi. Og det den omstillingsprosessen vi inne I nå. Det å utvikle næringsområdene som vi skal leve av. Det å satse mer på teknologi. Det å satse mer på mat. Det å satse mer på den maritime næringen. Havbruk og fiskeri. Helseteknologi. Altså her har vi vært ute og lært både av Houston, som var I samme situasjon for noen år siden, og ikke minst Austin. De lagde seg en plan for hvordan de skulle klare å lage 60 000 nye arbeidsplasser etter dotcom-bølgen, og de var langt nede. Nå har de klart å få etablert 250 000 nye arbeidsplasser. Så sånn det vi må jobbe, og lage strategiske planer som vi må jobbe mot. Når du har gått rundt nå på oljemessen, eller ONS da, denne gangen, ser du noen forskjeller fra bare to år tilbake, eller fire år tilbake? Ja, åpenbart. I 2014, når jeg gikk rundt, så sa jo stort sett alle selskapene, vi trenger flere folk, vi trenger flere kvalifiserte folk, flere ingeniører. Det var altså august 2014. Desember 2014 så var vi helt på skatteinntektene til Stavanger kommune, gikk ganske godt ned. Så det et veldig annerledes ONS I år. Det mer nøkternt. Det mer rett på for å fortelle et budskap. Jeg liker dette ONS som vi har nå. Jeg synes også det med omstilling, altså transition som tema, veldig bra. Fornybar mye mer I sentrum. Det var litt I sentrum I 2014 også, men I 2012 da var det en egen sånn boblehall ut på siden av alt. Så det skjer veldig mye spennende innenfor Nå jo fornybar, det jo liksom tema her på senterkorten. Ja. Det var det nok ikke I så stor grad før. Hva tenker du om fornybar energi? Altså, finnes det noe, skal vi si, noe transition, da, for å si det sånn, en omstilling fra nettopp det sorte gullet over til den grønne kraften? For Stavanger, det noe kompetanse å spille på der, eller det to helt? Altså, det jo åpenbart at veldig mye av den teknologien som finns innen oljebransjen kan overføres til det grønne skiftet og fornybar. Og så det jo sånn at for eksempel vindenergi kan du ikke lagre, og det jo en utfordring. Vi kommer til å være avhengig av olje og gass I mange, mange år. Men samtidig så det viktig at oljenæringen også klarer å være med på den omstillingsprosessen. Og det jo klart at du blir ikke god på å omstille deg før du må. Og veldig mange selskap sier til meg, her det vært alle mann til pumpene. Vi har ikke hatt tid til å tenke omstilling, fornying. Vi har virkelig bare måttet gjøre en jobb. Men nå ser jeg at jeg får besøk på kontoret mitt av selskap som sier at jeg hadde en god idé for kommunen I forhold til å visualisere byplanlegging. Men jeg har aldri hatt tid til å komme og besøke deg. Men nå har jeg tid. Så det skjer veldig mye positivt, og det skjer mye omstilling I denne regionen. Høres travelt ut å være ordfører da. Har du begynt på nyttårstalen din allerede? Hva tror du overskriften blir? Hva håper du at den kan være når du skal holde nyttårstalen om noen måneder igjen? Jeg håper jo at når jeg holder nyttårstalen i 2016, at vi ser positivt inn I 2017. Jeg håper jo at oljeprisen har gått opp. Det jo vel ingen ordfører som så opptatt av oljeprisen som meg. Og så håper jeg jo at det få av de store forferdelsene I verden med terror og lignende som man må melde om. Så det med
åpenhet og transparency, altså bare det, ikke bare I forhold til at byer kan være det, men at bransjen kan være det. Det også noe som jeg synes viktig, men jeg ikke begynt på talen. Jeg ligger ikke så godt an at den begynte å skrives på nå, men... Jeg synes du inne på noe godt der, altså få liksom godfølelse I magen av å høre på det, så det godt spor I hvert fall, så håper vi at dere nettopp har noe positivt å fortelle, og at dere går mer optimistisk inn I 2017 enn dere gjorde I 2016. Ja. Tusen takk for at du kom hit, ordfører Kristine Sagen Helgø I Stavanger. Takk for at jeg fikk komme.